Hei, jeg heter Espen, og jeg skal gi deg ukens rulleskitips fra Skiforeningen. Bremsing på rulleski er veldig viktig. Det er noe vi alle må lære før vi lærer de andre øvelsene. Det du skal tenke på, det er å føre benene bredt ut på innerski. Så når skiene er brede og du er på innerski, så presser du det du klarer med muskulaturen i lårene. Da vil skiene få en plogformasjon, sånn som de gjør på vanlig langrennsski, og du vil etter litt lengre tid få stopp på skiene.